Det eneste vi stod og stod og holdt pusten og ventet på et lysglimt på himmelen og rakettangrep. Det var helt perfekt avslutning. Det var helt, det var kjempekult. Finnmarksvidda ligger svart og ubelyst langt nedenfor. Motorrønne øredøvende, og radioen skrudd av. Dette oppdraget flys i stillhet. 06.20 USAs president Gerald Fenton har nettopp stått opp, og blant morgennyhetene han serveres, det et utdrag fra en NATO-rapport fra Norge om en nedskyting av mulig sovjetisk fly. Heter Gerald Fenton, var noen av 50 år, og var president i USA. En fiktiv president på 80-tallet, samme periode som Reagan var president. En dommedagsaften samlet 54 spillere og 13 arrangører til en helg på Brennabu leirskole i Valdres i februar 2011 for å gjennomleve en tenkt krise fra den kalde krigens siste krampetrekninger i julehelgen 1983. Hvor nær ville man komme en total ødeleggelse? Jeg synes det kjempeinteressant. Altså, at vi var så ekstremt nær total ødeleggelse. Og jeg tenker også at det egentlig et tidsspørsmål før det skjer igjen. Jeg har savnet noe sånt med alarmene. Noe som var 100% rent politisk. En vei som totalt forskjellig fra det jeg har vært på tidligere. Som gjør den... vesentlig mer utfordrende, kan man si, enn å spille. Grunnen til at jeg meldte meg på denne laven fordi jeg synes at konseptet virket veldig spennende. Og at jeg fikk i forkant spørsmål om jeg ville spille en rolle med makt. Jeg synes det et veldig interessant konsept, det å kjøre tre laver parallelt. Og se hvordan det fungerer. Spillerne var fordelt på tre grupperinger som spilte parallelt. Sovjetunionens politbyrå, USAs National Security Council og en norsk familie som forsøkte å feire jul mens det hele sto på. Jeg spilte utenriksministeren for Sovjetisk imperium, Lev Losev. Jeg kaptein Valentina Ulyanova, 34 år, eller Marte Glad Munch-Møller, 26 år. Jeg heter Renato Domnis, jeg 33 år. Jeg heter Torbjørn Hoffmann. Jeg 27 år gammel. Jeg heter Markus Eggens. Jeg 20 år. Jeg heter Tyra Larsdatter Grasmo. Jeg 15 år. Rollen min har nettopp oppdaget Blitz og blitt en del av det miljøet. Mens hun vet at mutter og fatteren ikke kanskje så glad for det, så det vet jeg ikke. Men jeg heter Solveig. Jeg 28 år gammel. Rollen min Tutta Wegner Kopp. Hun 52 år gammel. Hun her for å feire jul. Med sin familie og med vennefamilie i hytta ved siden av. Hun har et ekstra godt øye til mannen i den andre familien. Hun håper å bli litt bedre kjent med han i løpet av julen. Utenom det så håper hun å krangle minst mulig med sin mann og sine barn. Kommunikasjonen mellom supermaktene gikk over skjøre datalinjer og utsatte telefonlinjer, og sivilbefolkningen fikk sine nyheter gjennom radioapparatet. Dette en ekstra nyhetssending fra NRK Dagsnytt. Fra Washington meldes det at USAs president Gerald Fenton døde klokken 11.08 i dag. Gjenta etter meg. I, Robert Keefe. I, Robert Keefe. Do solemnly swear. Do solemnly swear. That I will faithfully execute the office of President of the United States. That I will faithfully execute the office of President of the United States. And will, to the best of my ability. And will, to the best of my ability. Preserve, protect and defend. Preserve, protect and defend. The Constitution of the United States. Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Congratulations, Mr. President. Damn it,
tungt hjerte jeg står foran dere i dag. Vår kjære president sovna inn etter skaden han ble påført etter en ny tur i dag morges. Nei, altså, nå står det faktisk og filmer sikkerhetspapirer her. Altså, jeg forstår ikke hvordan vi, hvorfor vi har sluttet den pressen i spørsmålet. Vi må forlåte å anhøre. Umiddelbart, ellers så er vi nødt til å konfiskere det jeg kan. Ja, men det kan vi gjøre. Ja. Sovjetunionens generalsekretær dør. Samtidig som den amerikanske presidenten blir offer for et attentat. I bakgrunnen forsøker sovjetiske generaler å dytte verden så nær atomkrig som de kan for å beholde sin makt, men uten at partiapparatet egentlig vet hva som skjer. The President of the United States, Ronald Reagan. We saw this phenomenon in the 1930s. We see it too often today. This doesn't mean we should isolate ourselves and refuse to seek an understanding with them. I intend to do everything I can to persuade them of our peaceful intent. Jeg vil herved introdusere utenriksminister Nicholson. Ja, vi jobber jo aktivt for ikke bare at Warszawapakten skal fortsette å eksistere, men at det skal være en naturlig overgang til en videre utvikling av demokrati. Jeg sto i dusjen og tenkte sånn, ok, greit, hva ville jeg tenkt på hvis jeg var utenriksminister Nicholson? Jeg tenkte sånn, ja, ok, greit. Ja, jeg burde kanskje ringe konen min snart. Hun skjønner at hun har et problem med dette her, men jeg begynner å tenke litt på. Så, og begynner å få en glidende overgang. Men det er liksom, man spratt veldig fort ut av rollen når man så at man ikke taklet mange av spørsmålene som kom i hyttekuvert i utenrikspolitisk andre sammenhenger. Veldig utfordrende, etterslett. Men det går mer smak. Veldig, veldig mer smak. Jeg vil kanskje anbefale sikkerheten, kamerat. En gruppe arrangører jobbet fortløpende under spillet med å reagere på spillernes handlinger. Jeg fikk jo en forsmak på det, på prologen. Men det var en helt annen ballgame når det kom inn her. Hvem er det som har skrevet denne? Hvem skal ta ansvar for dette her? Dette her var tull! Teksten er, vi vil oppleve alle fiendtlige handlinger. Den svartehavsflåten til Sovjetunionen hadde begynt å flytte på seg, hadde fått beskjed om via CIA, og fått dette bekreftet av forsvarssjef. På det tidspunktet så visste vi at det sto var nærforstand det kom til å bli et angrep. Men som NATO-medlem så kunne ikke vi gå inn før eventuelt noe ble angrepet. Og Sovjetunionen trodde tydeligvis at det var vi som hadde gjort noe tull nede i nærheten av Tyrkia. Kamerater! I gang nå! Kamerater! Jeg har akkurat vært på direkte linje med de sovjetiske kommandørene i Øst-Tyskland. Noen har sendt ut pressemeldinger om at vi ikke aksepterer beskytning fra russerne, men det var jo min jobb. Og jeg var veldig sånn usikker på hvordan jeg egentlig, om jeg egentlig hadde misforstått mye av utenriksministerens rolle da, her. Så det var... Jeg bare fikk en melding, jeg husker ikke helt hvor den kom fra, der det står USA har gått til DEFCON 1. Da tenkte jeg, ok, nå er rakettene på vei. I daglivet kan jeg ingenting om utenrikspolitikk whatsoever. Så dermed så jeg synes det var kjempeutfordrende. Det er kaldt. Ja. Takk. Ja, så da. Gratis og til, ja. Kamerat Krupp vil gjerne vite beredskapsnivået fra dere. Utenriksminister. Hei. Ja, hvem snakker jeg med? Hei. Ja, det er samtaler fra utenriksminister til utenriksminister i Moskva. Strålende. Takk skal du ha. Og jeg tok opp telefonen, og det ble helt stille i rommet. Og så det første jeg hører, så hører jeg da at det jeg trodde han sa var generalsekretær. Men det var ikke generalsekretæren som skulle ta den. Og da tenkte jeg først, å herregud, nå har det skjedd et kupp. Og deretter fikk jeg utenriksministeren. Ja, utenriksminister Losev. Ja,
Hvordan går det over der? Jeg har hørt at dere har hatt litt kommunikasjonsproblemer. Ja, den rapporten general, så har den... Riktig. Og det eneste han rakk å si var, hva er det som skjer i Tyrkia? Og så ble vi brutt.